Hei og velkommen til Wisdom from North, den nordiske portalen for indre vekst og transformasjon. Jeg heter Jannike, og hvis du ny her, hjertelig velkommen skal du være. Jeg vil veldig gjerne at du abonnerer på kanalen, og hvis du klikker på bjellen, får du varsler om nye videoer. I dag skal du få møte Lene Sofie Arnesen. Lene Sofie terapeut, forfatter og kursholder, og siden 2008 så har hun drevet onlinebedriften lenesofie.no, der hun har en medlemsportal og kurs. Hun også en bestsellende forfatter av boken Positive tanker bullshit, som solgte i over 12 000 eksemplarer. Og i dag skal vi prate om hennes nye bok, som heter Gi blanke i å skjerpe deg. La oss møte Lene Sofie. Hei Lene, velkommen skal du være. Tusen takk. Jeg har jo intervjuet deg om din forrige bok. Jeg hadde masse glede av den. Og du har jo uttrykksfulle titler på disse bøkene som også fenger, da, må jeg si. Ja. Og som kan også være litt sånn, skal jeg ikke ta meg sammen? Skal jeg ikke? Hva mener du med det? Og din forrige bok, Positive tanker bullshit, ikke sant? Det sterke titler, men det spennende. Kan ikke du fortelle hva intensjonen din har vært med å skrive denne boken? Vet du hva? Å skrive den boken handla mye om å spisse direkte mot en spesiell målgruppe som handler om de sterke kvinner som har høye krav og forventninger til seg selv. For der har jeg vært i eget liv. Så rett og slett gi en god bok med gode verktøy, hvor du kan gå fra å være din verste kritiker til å bli din beste venn, for det vet jeg går an, for det har jeg prøvd selv. Og så er jeg jo en samtaleterapeut som har holdt på i mange år, så det jeg har sett har virket i terapirommet, det ønsker jeg å vise til flere da. Og når jeg da hadde så gode erfaringer med min første bok, som ble en bestseller, så er det jo ikke noen grunn til å la være å fortsette å skrive. Og det jeg synes så spennende med boken, det jo at du tar oss jo inn i terapirommet, og vi møter ulike personer da, som sikkert nytt navn på, og hører deres historier. Og det du beskriver som den røde tråden gjennom boken, det jo denne burdeberta. Mm. Hva en burdeberte? Ja, for det kan være to ting. Burdeberta som verktøy og figur, det at du gestalter, altså former en figur som representerer kritikeren i deg. Hvordan ser den ut? Og da kan du for eksempel se for deg hvordan det du er og oppleves av menneskene rundt deg når du blir stresset og maser mye rundt om hva du bør og må gjøre eller være. Blir du sånn som meg, amper og sint og kort? Eller blir du usynlig og kanskje veldig utydelig? Så det å se for deg at du former en figur som du kan begynne å prate med, for det handler om å begynne å transformere kritikeren, burdeberta. Og det som så genialt i forhold til dette verktøyet er at du ikke skal bli kvitt kritikeren, men du skal forme den til å bli ditt indre barn. Så det i seg selv en fantastisk budskap. Og så blir det burdeberte at du kan være en burdeberte, ikke sant? For det en del av deg, så jeg blander litt. Jeg kaller deg for burdeberte, og så snakker vi om verktøyet burdeberte. Så det litt sånn humoristisk vri da, på litt sårbare temaer. Og kan du dele litt om hvordan du har jobbet med dine pasienter med burdeberte? Ja, vet du hva? I mange år så snakket jeg i terapirommet om burdeberte. Prata som om, ok, kan du kjenne deg igjen i at du en burdeberte? Og det jeg så med en gang, det var at veldig mange begynte å le og litt sånn der anerkjent, ja, jeg en typisk burdeberte, det likte jeg det ordet der, ikke sant? Da ble det litt sånn humoristisk vri. Og så når jeg skrev boka Positive tanker bullshit, så var det akkurat som hun kom i fanget mitt mens jeg skrev den boka, hvor jeg da lagde min egen burdebertefigur som kom på forsiden på den boka, som fortsetter i denne boka da, med flere motiver. Og da har jeg, særlig i medlemsportalen burdebertene som jeg har, brukt burdeberta som en sånn konkret verktøy, men det begynte i terapirommet, men det kom sånn gradvis.
Men det handler om for eksempel i terapirommet, jeg varte nok i en stund i terapirommet før jeg skrev bøkene. Så et eksempel var, det står jo om i boka også, et eksempel var det en dame som hadde jobbet mye med Burdeberta, klarte å se at det var en streng figur da, som lignet litt på henne. Og så kom hun til meg og fortalte at hun hadde det så vanskelig i forhold til at hver gang hun kranglet med mannen sin, så gikk hun inn på soverommet. Og der satt hun, og så sa hun til meg at der sitter jeg til han kommer og henter meg. Og da ble jeg veldig nysgjerrig, hva handler dette om? Hvorfor venter du på at han kommer og henter deg? Hvorfor går du ikke ut selv? Og da, i det terapiarbeidet da, så ble hun oppmerksom på at oi, jeg fikk veldig mye husarrest som lytta. Og når jeg blir lei meg, så går jeg på egenbestemt husarrest, for det det jeg kan. Så da endret Burdeberta seg til å bli en morskikkelse, så da begynte vi å utforske mammaen hennes og så litt i terapiarbeidet hvordan mammaen hadde gitt henne noen sannheter, ikke sant? Og så etter hvert så endret det seg, for da klarte hun å begynne å forstå mer mammaen sin og at det var ting i hennes liv som det handlet om, og frykt for å ikke være en god nok mor, og så ble hun så streng. Så etter hvert så opplevde denne klienten at Burdeberta ble mer og mer leken barn, for hun klarte å se litt på disse lagene da, som Burdeberta presenterte. Så det helt fantastisk å bruke dette verktøyet her. Jeg hadde faktisk tenkt om å spørre om den historien, for jeg synes den gjorde så inntrykk, eller den gjorde så inntrykk ja. På meg. Og du snakker også i boken om mønstre. Altså at hun ble satt i husarrest som liten, og så gjør hun det samme mot seg selv, og også straffer seg selv egentlig. Men på en annen, for det var det som kom opp i mitt hode, straffer hun seg selv egentlig. Men du sa en annen ting, at hun gjør det hun kan. Og det ganske interessant, fordi vi gjør det da på autopilot. Mm. Det kommer jo da fra langt ned i underbevisstheten vår, egentlig, ja. Våre handlinger da. Ja. Og Og den så ikke hun. Hun så ikke den sammenhengen. For henne var det helt selvfølgelig at hun gikk på soverommet og ventet på at han skulle komme og hente henne tilbake. Det hadde jo de var gift i mange år, og dette hadde de holdt på med lenge. Og når hun hørte min reaksjon, så forstod hun at det er jo ikke, det er ikke noe selvfølgelig det at du skal sitte der og vente til det er greit at han kommer og henter deg. Han hadde ikke tenkt å straffe henne. Han bare var redd for å gjøre noe feil og lurte på om det var greit og at hun kom tilbake igjen. Så det er noe med når vi ser sammenhengene på ting vi gjør på autopilot, så kan det skje store gode endringer da, som hun opplevde. For da begynte hun å sortere, ikke sant? Med at, jamen, hva trenger jeg nå? Jeg trenger ikke å sitte her alene, men kanskje jeg trenger å gå tilbake til mannen min og be om en klem. Og de valgte jo å sette seg sammen og snakke om dette her, og så ble det en ny forståelse også for han. Så Burdeberta, hun kan hjelpe deg med veldig, veldig mye, uten at det blir så skummelt da. Og i begynnelsen når du forklarte Burdeberta, så sa du, og jeg tenker vi skal gå dypere ned i det, at vi skal ikke bli kvitt Burdeberta, hun skal bli som et indre barn eller lite barn. Ja. Fordi vi tenker jo ofte at jeg hater sabotøren min, jeg vil bli kvittnet, jeg skulle ønske jeg kunne tenke positivt om meg selv, skulle ønske ja. Tanken ikke var der, men vi skal altså ja. Ikke bli kvitten. Nei, for det er jo det jeg er så opptatt av, at vi skal jo bli kvitt det som gjør vondt, og ikke sant, ikke hør på kritikeren, sier vi ofte, og så tenker jeg at, vet du hva, det kan denne kritikeren kommer fordi du er veldig sliten. Og det er ikke så lett å være snill med en svart, skummel kritiker, men hvis du former den som en burdeberte da, som kan ligne litt på deg, fordi det er faktisk deg som er kritikeren, det er ingen andre utenfor deg. Og hvis du begynner å snakke til deg da, som er burdeberte, og vet at når jeg er kritisk og slem med meg, så er jeg antageligvis
eller da har jeg behov for det motsatte av hva kritikeren sier. Så når den sier, når Burdeberta sier at nå burde du stille mer opp for mora di, så kan det hende du har behov for det motsatte, at du stiller faktisk veldig mye opp for mora di, og nå trenger du litt egen tid. Så det er jo det som, hvis du kan se verdien i at når hun kommer da, så er det noe du trenger, det er noe udekket behov, for det er ofte når de vonde følelsene kommer, og når kritikeren kommer, så er det ofte noe du trenger, som du ikke klarer å ha oppmerksomhet på da. Så da hjelper Burdeberta deg til det. Og videre, hvordan det er et lite barn, hva mener du med det? Jeg skjønte ikke det når jeg begynte med Burdeberta, at hun endret seg til å bli et indre barn. Fordi jeg hadde jobbet med å bli min beste venn mange år før jeg lærte å bruke Burdeberta, og før jeg utviklet det i terapirommet med mine klienter. Men jeg hørte at flere og flere som brukte det jeg hadde lært dem, sa at «Oi, nå begynner det å bli like søt som Burdeberta di». For min var jo søt når jeg begynte. Og det mange som sa, min ikke så søt som din. Og fordi at jeg har klart å gå den prosessen da, med å bli min beste venn, og da det jo lett å snakke til en søt yngre versjon av meg, enn et svart monster som for eksempel ligner andre mennesker som har gjort meg vondt i livet. Da. Sånn sett så var ikke det noe jeg hadde tanker om før jeg ble oppmerksom på at mange av mine klienter sier at Burdeberta endrer seg. Jeg sa til meg at, vet du hva, når du lærer meg dette her nå, så det jo svart-hvit. Jeg klarer ikke å se henne helt, for det ikke alle som så visuelle som det jeg og så kom hun tilbake, og så sa hun, nå har Burdeberta mi begynt å få farger. Når jeg begynte å snakke til henne og spørt, hva du trenger nå da, når du maser så fælt på meg? Så har de opplevd at den endrer seg, og det ikke noe jeg visste før jeg har sett det veldig mange ganger da, i møte med klienter, og jeg jobber med så mange da, så jeg tenker at når jeg opplever så mye av det, så er det reelt. Spennende. Og ja. Du snakker i boken mye om dette med bør og må, at det faktisk skaper motstand i kroppen. Kan du snakke litt om det, for det er jo ord vi bruker veldig mye, selvfølgelig jeg burde, jeg må, ja, fordi at vi føler faktisk at vi må det. Ja, og det kanskje en av de fokusene som jeg har sett har gjort folk mest dårlig som samtaleterapeut gjennom mange år. Og derfor det grunn til at jeg har blitt så opptatt av de ordene bør og må. For ofte, hvis du tenker på ting du burde ha gjort, burde ha vært, burde ha trent mer, burde ha vært mer lidenskapelig, ikke sant? Masse, særlig vi kvinner, burde ha vært. Og det å se at det antageligvis noe du enda ikke gjør, for hadde du trent jevnlig, så hadde du ikke sagt at du burde trene. Eller det på en måte noe som du føler at du skulle eller burde ha gjort. Og da kan det være ytre faktorer at du tror at andre forventer av deg. Og så det mange som spør meg, ja, men bør og må-tanke bare feil da? Og da pleier jeg å si nei. Men hvis du har mange av dem over deg som skyer, som bare tapler på energi, for det nettopp det de gjør, de tapler på energi, da det ikke så bra. Men hvis du velger en av dem, tar den i fang og så tenker, ok, jeg bør gå ned 5 kilo i vekt. Det noe jeg vil? Hvis du kjenner etter den bør-tanken, ikke sant? Det noe jeg faktisk vil? Ja, da kan jeg velge den, og så kan jeg lage en plan og gjøre noe med det. Men at den svever sammen med alle andre burdetanker, bare gjør meg sliten, og etter hvert så møter du det vi kaller for den berømte veggen. Så det tapper deg masse for energi, for det blir rett og slett tankekjør. Men du kan velge å ta dem ned, og så bytte fra bør til vil, og du kjenner dette er vilje, og nå har jeg overskudd til det. Da skjer det en handling, og da det ikke lenger en burdetanke. Ja, jeg synes det veldig kraftfullt det å bruke jeg vil, i stedet for jeg må. Ja. Dersom jeg tar charge, jeg vil dette, selvfølgelig vil jeg dette, i stedet for jeg må. Altså det er en stor forskjell, det en helt annen energi i ordene også. Ja, jeg jobbet med en veldig klok personalsjef for mange, mange år tilbake, som jobbet med det her med utbrenthet og møte veggen i forhold til mange kvinner da, i kommunesektoren. Og jeg var så heldig og fikk mye veiledning av han.
Og han var nok en av de første som sa til meg at du må ingenting. Du må ikke engang stå opp om morgenen. Men du gjør det fordi det så mange underliggende behov. Du ønsker å forsørge familien din. Du ønsker et meningsfullt liv. Men det ingen som har sagt at du må stå opp om morgenen. Du kan ligge. Så det å ansvarliggjøre deg, det faktisk ingenting du må. Og det kan gjøre litt vondt da. Men det er noe som gjør at du står opp. Det en vilje der, ellers så hadde du ikke gjort det. Og du deler også veldig sårbart, synes jeg, i denne boken, og det så fint når vi hører litt fra deg også, for jeg vet at du har gått lenge i terapi også, før du ble terapeut og så videre. Og så deler du litt at du har vært litt besserwisser og litt streng, og speilet deg litt i en klient da, som også var litt streng. Og så sier du at dette handler litt om behov. Kan du dele litt om din egen strenghet og hvordan den har utartet seg og hvordan du har, hva du har gjort med den da? Jeg tenker at jeg, Hese Varitta, har hatt veldig mye kraft i meg, vært veldig kraftfull. Og så lærte jeg også som veldig ung med mitt utseende med fregner og rødt hår og veldig sensitiv at jeg var feil. Så jeg har en veldig tøff mobbehistorie som har bidratt til at jeg som voksen ble en skikkelig burdeberte som skulle vise verden at jeg var flink, at jeg var verdt å like. Jeg tror at jeg kjempet en lang kamp som ung voksen. Og det som skjedde da var at kraften min ble litt sånn besserwisser. At jeg hadde veldig høye verdier, ga meg helt over for om noen sa noe vondt til andre, ikke sant? Men i stedet for å kanskje være omsorgsfull, så ble jeg stille, og så fikk jeg en sinnerynka i ansiktet i stedet. Så jeg har ofte brukt mye tid på å prøve å endre på mennesker i livet mitt, og oppdratt dem, og vært den sterke som har liksom sagt noe om at du bør gjøre sånn, eller du bør gjøre sånn, i stedet for å fortelle at jeg trenger deg, jeg trenger at jeg kan være trygg med deg. Så jeg har en lang historie på å prøve å oppdra mennesker i nær relasjon, og det lærte jeg jo til slutt ikke gikk så bra. Og så etter hvert så ble jeg oppmerksom på at mennesker rundt meg fortalte meg at du virker så skummel, du virker så streng, og du virker så flink. Sånn at særlig i gruppeprosesser, i forhold til studier, jeg har gått mye etterutdanning, så har jeg ofte fått høre det. Og da har jeg blitt så lei meg og redd, fordi da har jeg følt meg ikke sett. Fordi at de har sett, og du virker som du på en måte ikke egentlig vil være her. Og det må jeg ærlig innrømme, at jeg noen gang kan sitte litt på min høye hest, og så, eller gjorde det da før, og tenkte, er dette nødvendig å prate om her? Skal vi ikke holde på med terapiprosesser? Så jeg tror jeg har utstrålt mye styrke som har skremt andre. Og så har jeg virket mer streng, eller kanskje de har opplevd meg mer streng. Jeg hadde ofte svar på det meste da jeg var i 20-årene, og var en skikkelig besserwisser. Men det som skjedde var jo at jeg skremte bort mennesker som jeg kanskje trengte i livet mitt. Sånn at det er noe med at der lå det mye sårbart, og der ser jeg at jeg som terapeut har vært veldig oppmerksom mot de strenge klientene mine, som ofte har følt seg ensomme, fordi at de har blitt sett på som strenge, og at folk rygger litt i stedet for å ivareta dem når de har det vanskelig. Selv om de tror de er veldig tydelige, så har de ikke vært det på at de trenger støtte. Sånn at der har jeg jo kanskje en varhet da, i forhold til de som opplever strenge. Så det passer veldig bra å også være litt varsom med de du tror er veldig sterke og strenge, at de er mer dem også enn hva du ser. Og det ikke sikkert de er klar over det heller, at du opplever dem streng, og det kan hende det har noe med deg å gjøre også. At du kanskje, de har en, jeg tenker mange av dem har ofte en veldig kraft, som de ikke helt klarer å bruke på en hensiktsmessig måte. Da. Det var i hvert fall sånn jeg ble oppmerksom på det, hvis det gir mening for deg.
Det gir veldig mening, og hvis jeg skal trekke meg selv inn, så har jeg kanskje ikke vært streng, men av og til perfeksjonist, og kan kreve mye av andre i jobbsammenheng, fordi jeg krever så mye av meg selv. Så jeg har skjønt at det handler egentlig om meg, at jeg på enkelte områder veldig perfeksjonist, på andre områder ikke. Men der jeg bryr meg, der jeg også veldig nøye med andre, at de skal bry seg. Ja. Det blir litt sånn, som mange kan tenke er litt strengt, eller litt sånn, litt, at du har noen høye krav, da, og så blir du litt misforstått. Men det jeg gjør I dag, da, Janneke, det jo at jeg bruker det med humor. Når jeg veldig trygg, så kan jeg bli en skikkelig sånn der søndagsskoletante, som gir meg enda over at den mora kan kjefte sånn på ungen sin. Jeg sier ikke noe til dem, men jeg sier det til min mann, ikke sant? Og da ler jeg og rister på hodet av den der håpløse kjæringa si. Så jeg bruker mye humor og omfanner også den biten I meg innimellom. Eller, oi, maten til høy musikk, det nødvendig her også? Jeg sier det ikke til folk, men jeg sier det til han ved siden av meg. Og da lever vi, for da kommer en gamle søndagsskoletanta med comfort drops I ene hånda og julesang heft I det andre. Så jeg synes den litt morsom, den siden også. Men jeg bruker den mer hensiktsmessig nå med humor da, enn før, hvor jeg ikke forstod hvorfor folk så på meg som jeg var streng. Da ble jeg veldig ensom og litt redd. Ja, for det jo alltid positive sider ved våre egenskaper også, og så har vi om balans og oppmerksomhet rundt. Og... Ja. Du sier også at depresjonslignende symptomer, angst, sånne ting, at det en verdi I det. Det har jeg lyst til å høre litt mer om. Før de utvikles det angst- og depresjonslignende symptomer, så det gjerne vonde følelser, og signaler I kroppen din som kommer helt naturlig. La oss si at du sier ja til å stille opp på ting gang på gang, og så kjenner du deg sliten, så begynner uroen å komme I brystet hver gang du sier ja. Så det gjerne et tegn på at burdebærta I deg, eller du ikke har god nok oppmerksomhet på hva du trenger. At det ikke farlig å si nei innimellom. Eller at du... kjenner på et sinne over ting som skjedd deg gjennom livet, og så dytter du det bort, det feil å være sint, og så skjønner du ikke hvorfor du kan slite med depresjon. Så jeg tenker at ofte da, så det ting som ligger under angst- og depresjonslignende symptomer, og det å klare å ta tak I det da, så det ikke sikkert at det utvikler seg til det. Så det det jeg mener med det, at vi undervurderer de vonde følelsene, og vi undervurderer når vi får vondt I magen, fordi det noe rundt oss som ikke godt, eller at vi ofte stresser og har så mye vondt I hodet, for eksempel. Det faktisk helt naturlige signaler kroppen gir deg, da, for å regulere prioriteringene dine. Så det jo det jeg tenker, og de som kommer til meg da, I terapirommet, de har jo gått så langt, ikke sant? Og sier ofte at de har holdt på sånt i over 2 år før de kjenner at nå jeg helt flat. For det som ofte skjer når du dytter bort det som gjør vondt, det også at gleden forsvinner. For det noe med at bevegelsen I energien din forsvinner når du ikke fanner den ene siden som faktisk helt naturlige signaler da. Men jeg har lyst til å høre litt mer om din historie, for jeg synes det så kraftfullt de takene du har gjort. Du ga deg selv blant annet et løfte for 19 år siden, og det står du ved, og jeg synes det så, wow, det kraftfullt. Hva var det hva slags løfte ga du deg selv? Vet du hva, jeg kan godt bringe deg inn denne søndags formiddagen. Jeg hadde vært... ute med venner, jeg var alene mamma, og faren hadde barna den helgen. Og jeg hadde noen runder med å oppsøke særlig menn som jeg skulle oppdra. Jeg var jo ikke klar over det, men jeg ble jo avvist gang på gang, ikke sant? I forhold til at jeg falt for mennesker som ikke gjorde meg så godt. Og jeg ble bare mer og mer ulykkelig og helt kaos inni meg, og skjønte ikke hva dette dreide seg om. Og den søndagsmorgen så våkna jeg og sa høyt, hvorfor kan ingen elske meg?
Og så tenkte jeg, jeg som så flink og så god og snill, og alt jo så bra rundt meg, hvorfor kan de ikke være glad for å ha meg? Og da kom det en stemme, og den var så sterk. Og jeg har vært spirituell helt siden jeg har vært lyttet, men det, nå så var det veldig sånn, jeg visste ikke om det var utenfor meg eller inni meg, det var begge deler, hvor stemmen sa, hva med å lære å elske deg selv da, Lene-Sofie? Og det var så sterkt at jeg ikke klarte å la være å gå bort til speilet, og så love meg selv å bli min beste venn. Jeg visste ikke hvordan jeg skulle gjøre det, men jeg fikk på meg noen andre briller. Jeg slutta å kontakte mennesker som avviste meg. Jeg begynte å utforske bøker, gikk til terapi, lærte meg hvordan jeg kunne bli min beste venn. Og det som jeg tror grunnen til at jeg klarte å få det til, det var at jeg var ikke så opptatt av hvordan jeg skulle gjøre det. Jeg bare stolte på at nå lover jeg meg det her, og så finner vi ut av hvordan vi gjør det. Men nå det nok, nok er nok, jeg orker ikke mer, jeg kan ikke overleve det livet her, hvis jeg skal ha enda mer motgang. Så det var, jeg hadde kommet så langt, og hadde vært i depresjon i mange år, så jeg orket bare ikke mer. Og den stemmen, den var der, og her fremdeles, som hjelper meg til å ta gode valg. Så da tenkte jeg sånn at når jeg klarer det, så klarer andre det også, så lenge de får gode støttespillere. Så det livet mitt før og etter den dagen også. Jeg tør påstå det. Det så sterk. Takk for at du deler det. Den har gjort så inntrykk på meg. Og det du sier jo egentlig at jeg visste ikke hvordan, men du satte en intensjon eller et løfte da. Mm. Og jeg har veldig tro på det med å bestemme seg for noe. Ja, og så var det veldig sterkt også, fordi at jeg forakta meg selv så sterkt at når jeg, for det her fortsatte jeg med hver morgen å si i speilet, at jeg lover å elske meg selv, jeg lover å bli min beste venn. Så første ukene så holdt jeg på å spy, jeg hadde lyst til å knuse speilet, så mye forakt hadde jeg på meg. Men jeg ga meg ikke. Jeg ga meg ikke, for det var ikke sånn at, å ja, nå skal jeg ta en øvelse, denne funker sikkert, jeg kjente kjempemotstand. Og så tenkte jeg at, vet du hva, da trenger jeg det, når jeg kjenner på så motstand. Så. Veldig bra at du sier det også, for det sikkert mange som opplever det samme, og jeg har hørt flere som sier, jeg orker ikke å se på meg selv i speilet. Nei. Og komme over den motstanden, og du jo også opptatt av å akseptere at jeg akkurat sånn som jeg skal være. Ja, for det jo noe med det at hvis du har noen gode venner, rundt deg, de jo ikke perfekte. Jeg jo ikke perfekt i møte med meg, jeg. Og kan glemme meg bort og overse hvordan jeg har det og sånt nå. Men jeg stopper veldig mye fortere opp da. Og så, oi, sa han, nå glemte jeg, dette her å være sin beste venn? Nei, absolutt ikke. Ok, da kan vi justere litt. Så det jo å huske på det at din beste venn jo ikke perfekt, men hun veldig glad i deg, eller han veldig glad i deg. Og bruk det som en rollemodell da, når du skal bli din beste venn. Du sa jo at det tok litt tid, og jeg tenker jo at dette har jo med traumer å gjøre også, fordi ofte så går, du sa at du gikk til de altså utilgjengelige folk, eller folk som ikke var der, så jo det en slags sånn traumerespons, eller en tilknytningsproblematikk, som kan sitte dypt, dypt i kroppen. Ja, tok det veldig lang tid dette, fordi at jeg vet at du sier i dag er jeg min beste venn, selv om selvfølgelig ikke 100% av tiden du har kommet et stort, stort stykke vei. Altså, tar dette arbeidet veldig, veldig lang tid, det det jeg lurer på. Ja. Jeg tror at jeg var ikke så opptatt av å komme videre, men at jeg var opptatt av de steder jeg klarte dag for dag, så tror jeg at det gikk sin gang, og det som veldig viktig å huske på, det at jeg oppsøkte en samtaleterapeut veldig tidlig og gikk hos henne i flere år, og der var det mye grovt arbeid også. Bare det å tørre å gråte i møte med et annet menneske tok lang tid, stole på at hun tålte meg, forstå hvor alvorlig mobbehistorien min var, at hun også fortalte at du har sterke angst- og depresjonssymptomer. Det var mye tøft arbeid.
Så det ikke noe, det var ikke bare et speil å love. Det, jeg skjønte at det her klarer jeg ikke alene, dette har jeg prøvd å gjøre alene. Så det, ja, det tok nok noen år, men likevel i den prosessen så var livet lettere. Skjønner du? Fra den søndagen så ble jo, når jeg begynner å lure på hva skal jeg gjøre nå i forhold til at nå skal jeg være god med meg, så ble jo dagen lett. Og jeg visste ikke at jeg kom til å ende opp med å hjelpe andre eller å skrive bøker. Men likevel så var det en endring akkurat ved å klare å stoppe på og begynne meg på at, vet du hva, gjør hun eller han deg noe godt? Nei, hva kan du gjøre da? Kanskje gradere kontakt eller sette grenser. Sånn at jeg tør påstå at fra den dagen så var det en stor endring, og så kom det da gradvis. Men jeg har bretta opp armene også. Fy søren. Bare det, jeg hadde jo ikke, jeg tørte jo ikke å se folk i øya. Jeg var jo livredd for å se folk i øya. Og bare det terapiarbeidet med terapeuten min, hvor hun hjalp meg med å se litt på henne, og så vike unna, se litt på henne, vike unna, og så begynne ute i butikken og se på butikkdama, ikke sant? Og i dag er jo jeg kjent for å være veldig direkte i blikket, men jeg tørte ikke å se på folk. For jeg var livredd for at de skulle være slemme med meg, så jeg har virkelig gått en lang vei også. Så det er derfor jeg deler raust da, om min historie, for å vise at det går an, det går virkelig an. Jeg tenker jo det derfor veldig mange trekkes til det du driver med, leser bøkene og går på kurs og så videre. Ja. Jeg tror det veldig mange av oss sliter med det samme, eller har slitt. Hva er det du ønsker leseren skal sitte igjen med etter å ha lest denne boken? En iver etter å bli kjent med Burdeberta i seg, en nysgjerrighet på at oi, her er det gull, her kan jeg bidra til at kritikeren kan bli mitt indre barn, og forhåpentligvis gjennom boka også komme et visst steg, fordi at det er en ganske sånn pedagogisk bok som gir deg øvelser og oppgaver på hvordan du kan bruke terapihistoriene og mine eksempler da, på å gå litt inn i ditt liv. Så jeg har fått allerede, for det er jo en veldig ny bok, den ble jo gitt ut i oktober, eller november, så det, det jeg har fått tilbakemelding av lesere her, at å, det er en så praktisk god bok, som er spisset veldig til de sterke burdebertene, og hvor du føler at du kan bruke den om og om igjen, så det er mange som har gitt meg tilbakemeldinger på det, så det er jo alltid spennende det, jeg vet jo ikke det før noen begynner å lese. Nei, jeg elsker bøkene dine, og jeg synes det er så spennende å gå inn i terapirommet og høre om forskjellige historier om mennesker. Jeg elsker mennesker og hva som foregår egentlig bak fasaden, ikke sant? Fordi at du dykker jo dypt, og samtidig så deler du jo dine tanker, til og med dine, om du er på en måte, føler deg usikker i terapirommet med enkelte klienter, og det er så fascinerende, for jeg har alltid lurt på, er terapeuten alltid super, med superselvtillit og vet alltid hva de skal si? Og, så det er på en måte en spennende bok å lese også, samtidig som du kan virkelig vokse da, for øvelsene og få noen oppdagelser om deg selv og få noen verktøy. Så kudos to you! Fantastisk god bok! Jeg håper den selger masse. Ja, det er jo så gøy, for jeg visste jo ikke at bøkene skulle bli tatt så godt imot. Første boka tok jo helt av. Og fått masse oppmerksomhet i media, og 12.000 eksemplarer er ute, sånn at det, og vi selvpubliserer, så det er også veldig crazy at vi har fått det såpass da, på selvpublisert, og jeg er til og med blitt kontaktet av større forlag som legger merke til meg da, og synes ønsker å jobbe med meg, så vi får se da, vet du, hva jeg vil etter hvert, men det er jo veldig gøy at jeg blir får anerkjennelse for bøkene, og at mennesker sier til meg, for det er det beste, at jeg får mange mail om at mange lesere opplever at de har fått hjelp av meg, og det er så gøy. Og jeg tror veldig på at det å dele terapihistorier, og dele min historie, da bidrar jeg til å dempe skam, at du og jeg kan se at, oi, jeg er ikke alene om det her er faktisk helt naturlige følelser.
når jeg tror at jeg rar og at jeg gjør noe feil, så det faktisk bare fordi jeg så fantastisk og har disse følelsene og signalene i kroppen som kan hjelpe meg. Så det jo det jeg ser, at jeg får lov til å hjelpe så mange utenfor terapirommet da. Nettopp. Ja. Du gjør et fantastisk arbeid. Tusen takk for ditt forfatterskap og alt mulig du gjør med medlemskap og kurs og alt. Og takk for at du stilte opp her i dag, og masse lykke til med boksalget. Tusen takk. Og takk for at dere så på. Masse lys herfra. Ha det bra!